Det å være konfliktsky, det er et veldig godt verktøy for å løse konflikter. Mannen som sa dette, visste hva han snakket om. For han hadde meklet i noen av klodens vanskeligste politiske konflikter. Mannen har også vært utenriksminister i to perioder, og forsvarsminister i én, og han har vært president i Norges Røde Kors. Og gode venner, vi har mange snille gutter i Arbeiderpartiet, men denne mannen har blitt tildelt snill gutt-statuetten. Nå er jeg lurer feil på hva er. Han har også vært årets Peer Gynt, og er tildelt Sør-Afrikas orden O.R. Tambos følgesesvenner for usedvanlig bidrag til om demokratisk rettferdighet og et ikke-rasistisk Sør-Afrika. Og gode venner, i dag har vi vært så heldige å få denne fantastiske mannen hit til Eidsvoll, til grunnlovsbygda, og han skal holde hovedtalen her hos oss i dag. Hjertelig velkommen til Thorvald Stoltenberg. Så er det bare utenpå. Jeg elsker å bli introdusert. Det er en av grunnene at jeg sa at du kommer med å holde på en god. Jeg hører du meg? Nei, det var så godt det jeg sa at jeg vil gjerne ta det en gang til. Jeg sier at en grunn til at det er hyggelig å komme her og bli introdusert, er introduksjonen. Dere kan høre på meg etterpå, men jeg kan sitte og høre på ganske lenge introduksjon som den du hadde. Nei, så satt jeg pris på. Og så satt jeg pris på musikken. For jeg tror det er mye, mye viktigere enn mange av oss er klar om. Jeg, Alfon. Og jeg tror ikke jeg, at når jeg har vært hos legen, så er det helt normalt. Jeg blir så inspirert av den musikken. Og da tror jeg på det jeg av og til kan tvile på ellers. Men når jeg hører den, så føler jeg at alt skal gå. Og det er det, igjen, jeg må takke dere for at det er så mange her nå. Fordi vi lever jo i en vanskelig tid, sett med våre øyne. Og da gjelder det å ikke gi det. Vi må stå på. Og jeg kan allerede nå varsle at hvis jeg slutter foredrag i dag, jeg sier hvis jeg slutter i dag, så kommer jeg til å slutte på nøyaktig samme vis som jeg gjorde for 5 år siden. Fordi jeg synes det er så sabla godt god avslutning. Og dere likte det for 5 år siden. Og jeg håper ikke at jeg blir så gammel nå at dere ikke liker det nå. Men jeg kommer tilbake til det ved slutten av foredraget. Og hvis noen synes at jeg står og prater for lenge, så er det bare god. Nei, vi får ikke. Det var en liten jente der som satt og klappet. Det er fint, det er fint. Jeg tenkte på dette her i morges. Jeg vet ikke hvor lenge dere ligger om morgenen, men jeg har kjæreste, så jeg ligger ganske lenge. Vi hørte blant annet et program som gikk på han, det vil jeg skrive med Martin Luther King. Og der var det, har dere noe mot at det går litt ut om manus? Nei. Jeg føler at jeg har et strengt manus som slutter etter 45 minutter. Men jeg har blitt så gammel
at mens jeg snakker om en ting, så kommer jeg på andre ting. Og så har jeg så lyst til å fortelle det. Og så bruker jeg deres tid til det. Men hvis dere syns det blir for mye, får du bare gå. For jeg skjønner jo når det går. Jeg blir ikke sinna. Men jeg må si at å høre programmet Martin Luther King. Jeg må være ærlig å si at da det blir annonsert at det er 1. mai, og vi har lavet et eget program om Martin Luther King, så tenkte jeg å være litt pussig. Men da jeg hørte programmet, så skjønte jeg jo hvor viktig det var, og er. Jeg var i norsk utenrikstjeneste, og der syntes de at jeg drev for mye med politikk. Blant annet så hadde jeg nettopp blitt tatt opp på kurs i Utenriksdepartementet, og jeg hadde ikke vært der et år i gang før jeg lavet en liten gruppe som skulle reformere norsk utenrikstjeneste. Og den gruppen kalte seg alle de andre for hva var det de kalte det, så husker du det, Anja? Nei, jeg har ikke fortalt deg denne. De unge ulver. Ja. Og det var for at vi forandret på alt. Og så da jeg skulle ut, så hadde jeg søkt Beijing. For jeg var nysgjerrig på Beijing og Kina. Og dette, nå snakker jeg om 1958. Men så sa ledelsen av administrasjonen Jøde, ikke tale om at han skal til et så politisk land som Kina. Vi må sende han ut så han lærer at dette å være utenrikstjenesten er også å bære kofferter til sjøfolk som skal reise hjem. Og den første dagen så bar jeg kofferter hele dagen. Og det gjorde jeg i flere uker. Men så bosatte Karin og jeg meg i Berkeley, California. Og det var der opptakten til borgerrettskampen begynte. Og nå er jeg nesten tilbake til manus. Fordi der vi gikk, når barna hadde lagt seg til å sove, så gikk vi av og til nede i veien på en sånn, ja, kneipe og drakk øl eller vin. Og så kom det folk inn og spilte og sang. Og en av de som kom het Pete Seeger. Og han var på radioen i morges. Og han hadde en vise som het We Shall Overcome. Og jeg glemmer det aldri. Fordi det tente. Det gjorde at jeg visste med en gang hvor jeg hørte hjemme i den borgerstriden som da var begynt i USA. Og du vet, egentlig skal du være helt nøytral når du er utenrikstjenesten. Og da jeg fikk påtale for at jeg måtte styre meg litt unna disse borgerrettskampene, så svarte jeg tilbake at nå er jeg sendt dit for å bære kofferter, og det var det jeg gjorde. Så da måtte jeg få lov til fritiden å være med i demonstrasjonene til borgerrettskampene. Og det var sangen og musikken til Pete Seeger som gjorde at jeg følte at der er jeg hjemme. Og jeg lærte så mye av de stillhetene som vi den gang hadde, jeg sier til med vi, som vi den gang hadde i USA. Pete Seeger lever ikke lenger. Og jeg vet ikke om det er mange av dere som har på samme måte. Det er mange ting jeg liker å bli gammel. Jeg trives ikke ganske godt som å bli gammel. Men jeg liker ikke at folk dør som jeg kjente godt, som var viktig i mitt liv. For det er ikke riktig å si at jeg kjente ikke Pete Seeger, men han var viktig i mitt liv. Og da han døde for noen måneder siden, så føler jeg at der gikk en bit av livet mitt. Og når du er 87 år, så er det mange biter som faller fra.
etter hvert. Og det er noe vi må ta. Det er en del av menneske. Menneskets gang. Men jeg må nok si at, som jeg sa til de gutta som spilte, det var ikke bare gutter, de som spilte i korpset, at vi er i en vanskelig tid. Og dere og jeg er nå inne i en vanskelig periode for alt det vi står for og tror på. Og da er det bare å ikke gi seg. Jeg ser det er lagt ut sangtekster. Vi må synge mer, og vi må spille så mye vi bare orker og kan. For det er det som gir oss selvtilliten til å stå på, selv om det kan se mørkt ut. Derfor sa jeg da ja til å komme her. Og jeg må si en ting til. Jeg aner ikke at det har blitt så mye mennesker. Så, altså, og må ikke tro at jeg blir redd da. Jeg blir så glad. Jeg blir kjempegodt humør. Jeg liker best å snakke med mange mennesker på en gang. Det er jævlig hyggelig. Og når vi treffes igjen om 10 år eller hva måtte gjøre, så sier vi takk for sist, og det er også en meget hyggelig vane. Jeg sier stadig takk for sist til folk. Men da, jeg har en kjæreste som er meget opptatt av at hun hadde en bestefar, oldefar, og det er så godt å ha med kjæreste før jeg retter på meg hele tiden. En oldefar som var ved kirken her. Og jeg forberedte meg ganske grundig på sånne besøk som dette her. Hun har hjulpet meg med det, og jeg kom over noe som jeg vil dele med dere som det heter i kirka. Og jeg siterer fra en bok som heter Et eventyrlig liv, og det høres ut som å være fra starten av. Der står det, da vi kom hjem hit, altså, fikk vi høre at Bjørnson skulle holde tale i kommunelokalet. Far visste ikke at noen av oss skulle høre på ham. Bjørnson var jo også en venstremann. Det var da ikke faren til disse ungene som skrev. Min eldste søster snek seg ut og gikk til møte, og jeg kom etter. Stemningen var ikke bra. Og Bjørnson prøvde å få den opp og foreslo at det skulle synges fedrelandets sanger, og valgte «Jeg vil verge mitt land». Han begynte sangen, men publikum var stille. Da ble Bjørnson sint og brølte. «Har dere ikke mer vett, herr Bausol? Kan dere ikke den beste nasjonalsangen vi har?» Og så endelig fikk han folk til å synge med. Men møtet var en fiasko. Vel, den eneste fiasko Bjørnson har hatt noensinne. Og jeg føler at dette skjedde her, ikke i dette lokalet, men i kommunehuset. Jeg føler at dere har reddet meg fra en sånn fiasko allerede. Når jeg virker rolig avslappet nå, så er det fordi at introduksjonen og velkomsten var til de grader hyggelig at jeg falt til ro. Jeg tenkte jeg har slått Bjørnson allerede. Og nå går jeg over til manuset. Boka var ikke manus, altså, bare så det faller litt til ro. Jeg har tenkt i dag her å holde ha lite med av vanlige politiske treffninger. Det kan vi alle lese om i avisen, se på fjernsyn og høre på radio. Og til og med tidlig om morgenen kan vi få det med, noe som heter politisk kvarter. Og jeg er ikke imot det, men jeg føler at så interessert som dere
å være politikk, så føler jeg at det skal ikke jeg ta sammen med dere en gang til. Men jeg vil bare kort si at vi er i en tid hvor vi motarbeides hele tiden, men til dels på en høflig måte. Jeg skal komme kort tilbake til det uhøflige etterpå. Men fordi at så lenge det går bra for høyre folk, og hvis det er noen i salen, så er det bare å gå. Men hvis det er noe sånn, så lenge ting går bra for høyre folk, så er de veloppdragende, altså. Det må jeg si, det er min. Men det øyeblikket de føler seg på defensiven, så blir de ganske vulgære og aggressive. Og den tiden tror jeg, og håper jeg kommer snart. For jeg blir nesten bekymret for å se hvor høflige de er i øyeblikket. Og der har vi en god følelsesvenn i Fremskrittspartiet, i den forstand at Fremskrittspartiet har gjort noe som jeg tror plager folk langt inn i Høyre, nemlig de har endret måten å drive politikk på i Norge, med å ljuge, overdrive, med ustanselig feilinformasjon, ved å være aggressiv og kalle motstanderne politisk, med kalle navn, utskjelling, og med begrenset respekt for høyre folk, så må jeg si at jeg tror også de plager seg alt det. For hvorfor gjør de det? Jeg tror det er Fremskrittspartiet, bevisst eller ubevisst, endre tone i Norge. Og vi er få mennesker, selv om vi har nå blitt 5,5 millioner, eller var kanskje jeg som overlevde litt, men over 5 millioner. Så, selv om vi har blitt det, så har vi prøvd å holde en stil som ga håp om tillit. Jeg har hatt innledning i mange grupper rundt omkring i Norge, og er det noe som vi er stolte av, og som er limet i vårt samfunn, det er tilliten som vi bygger opp. Og det skaper, tilliten skaper også resultater, også mellom LO og NHO, mellom oss og omverdenen, er det min? Men jeg har en sånn her, og den ringer av og til. Kan jeg ha det sånn? Og jeg hilser fra meg, tenker jeg. Og jeg nevner et eksempel som jeg er ganske stolt av. Noen av dere kjenner sikkert til at vi forhandlet i 40 år med Russland om grunnlinjen i havet mellom Russland og Norge, altså grensen i havet. Om dere ikke vet dette fra avislesing, så har dere kanskje, husker dere kanskje han Holst, hva heter han? Han som var sammen med nei, ikke Jan-Øyen, han nei, ikke Jan-Øyen, han er humoristen. Skal vi se, jeg burde jo kunne huske det selv. Jeg brukte det jo i morges, men det er korttidshukommelsen. Han som var mye sammen med vår evige humorist, som dessverre har gått bort han også. Hei til stedet! Takk skal dere ha, da kan dere trygt gå, altså. Jeg må si, nå har dere gjort meg over kneika. Det er jo flaks.
at dere, takk for at dere kom. Jeg skriver opp, så jeg ikke har det neste foredraget. Han snakket at det, jeg vet, dere husker sikkert han var russer, og sa han at det er ikke lett å finne den linje på bunnen av havet, og det er helt riktig. Men vi forhandlet i 40 år, og plutselig en dag så kom Russlands nåværende utenriksminister til Jens og Jonas og fortalte at de kunne godta vårt opplegg nå. Og hvorfor? Jo, fordi de hadde vunnet tillit til Jens og Jonas. Og det hadde naturlig sammenheng med at gjennom samarbeidet i Barentsregionen så møttes de minst 3 ganger i året. Og da fikk de snakket også om disse vanskelige tingene. Og etter hvert så vant de tillit til Putin, med Putin og hans utenriksminister. Og det viser at det å kunne skape tillit er også viktig for oss i internasjonale spørsmål. Jeg har lyst til å, før jeg går over på hovedbudskapet til dere, som er ikke det dere venter, og fortelle om en samtale med Gerhardsen. Jeg møtte han ofte på møtene i Oslo Arbeiderpartiet, eller Oslo Arbeidersamfunn. Og av og til så spurte de om, hvis jeg hadde bil, at jeg kunne kjøre han hjem, og det gjorde jeg. Og så, av og til igjen, så inviterte han meg opp til aftensmat. Det var te og smørbrød. Og det var minneverdige samtaler, som jeg har skrevet ned i en liten gul bok, men jeg har ikke tenkt ut i den. Og jeg lånte mine gule bøker til Knut Frydenlund, som mange av dere husker, som var min forgjenger. Og for han skulle skrive memoarer. Og han ga tilbake de notatene mine og sa at du bør ikke være noe redd for om disse blir stjålet, for det er ingen som skjønner et ord av hva jeg skrev det. Men det som kom frem her var at vi ville igjen skape tillit og kontakt, og gjennom det få til resultater. Og det har vært et merke for forhandlinger i Norge, innad i Norge og internasjonalt. Jeg har lyst til å avslutte, men man må ikke tro avslutte for meg. Det er ikke med samme som at jeg slutter snart. Nei. Det er starten på siste avsett. Og der har jeg tenkt å kanskje skuffe noen av dere. For jeg vet jo at det er ikke dette man venter på en 1. mai. Men jeg har lyst til å heve pannen og si at 1. mai bør jo også gi oss muligheten til å tenke litt i visjoner, litt utover dagen i dag. Og de vanlige debattene viser jeg til media. Men når det gjelder visjonene, så viser jeg til meg selv. Og jeg vil gjerne si noen ord om noen spørsmål som ofte kommer opp for meg. Folk kommer bort til meg på gaten, og det er kjempehyggelig. Og de spør da, hvordan kan jeg gjøre noe for å bidra til fred? Og jeg sier at det kan du, og så skal jeg komme tilbake til svaret til dere bør. Og så har jeg plukket ut 2 vanskelige spørsmål, fattigdommen i verden. Som selv om det er noe bedring, så kan du reise hvor du vil i verden og snakke med fattige folk. De har ikke merket noe til det. Men noen steder er det en viss bedring.
Og det klima, hvor vi har vært så heldige at vi har fått en avtale som heter Parisavtalen, som alle er enige om, er bra, men så står det helt fast. Intet skjer. Og jeg vil si noen ord om dette nå. Vi hadde nemlig ganske imponerende ledere i Europa etter annen verdenskrig. Alle, uansett land hvor vi bodde, så sa vi aldri mer krig. Og de som var våre ledere i Europa, de hadde jo det problemet at det var lett å si, men vanskelig å omsette i praksis. Så de satt seg ned, og så drøftet de, hva kan vi gjøre? Hva kan vi lære av fortiden? Og hva kan vi gjøre for å sikre fred? Og det første de ble enige om, var at etter annen verdenskrig, som dette var, så skal vi ikke gjøre som etter første verdenskrig. Lot vi taperne være tapere, og det ble frøet som skapte annen verdenskrig. Men vi skal ta med nå taperne, eksempelvis Tyskland og Japan. Og det gjorde de, og det førte til meget gode tilstander, også blant folk som bodde i taperlandene. Så må vi prøve å få til gjensidig avhengighet. Vi må simpelthen skape minst én institusjon som gjør folkene gjensidig avhengig av hverandre, slik at når konflikter oppstår, det vil alltid oppstå konflikter, så er det ingen som ser seg tjent med å bruke vold, makt, men forhandlinger og domstolsavgjørelser. Og det siste skal jeg komme tilbake til, nemlig selvråderetten. Men så kom da det første kull- og stålunionen, som var ment å sikre, det var spesielt med tanke på Tyskland og Frankrike, som alle var redde for. Ingen av dere var vel født en gang da annen verdenskrig var slutt. Det er mest med et kompliment til nå av dere. Men jo, vi skal alltid passe på folk som var som meg. For jeg husker nemlig at vi var redde for en ny konflikt med Tyskland og Frankrike. Og så lavet de nye lederne våre i Europa, de lavet kull- og stålunionen, som gjorde Tyskland og Frankrike avhengig av hverandre, og dermed var det slutt. Det har ikke vært noe antydning til krig mellom Tyskland og Frankrike. Når jeg sier dette i foredrag på skoler, for eksempel, så ler alle sammen. Og så sier jeg, hvorfor ler du? Jo, for det er så opplagt. Det er ingen som er redd for krig mellom Tyskland og Frankrike. De jobber jo sammen hele tiden. Ja, nettopp. Men det er ikke tilfeldig. Det er simpelthen noe som er bevisst bygget opp gjennom kull- og stålunionen og fellesskapet der. Og så, etter det fikk vi EF, og så EU til slutt. Og jeg har ikke tenkt å lave dette til et halleluja-møte for EU, men jeg må bare si at jeg blir litt frustrert når eneste debatten om EU går på økonomi, altså på handelsavtalene. Og jeg har ikke engang satt meg inn i hver enkelt handelsavtale. Det kan godt hende at de som nedlegger EU, eller melder oss ut, at de mener at det er dårlig handelsavtale. Men så får vi rette på det. Vi får forhandle om igjen da, om handelsavtalene. Men det jeg er opptatt av, er at vi må ikke komme i en situasjon at vi er med på å nedlegge institusjoner som blir opprettet etter annen verdenskrig, med tanke på å gjøre folkene gjensidig avhengig av hverandre. For det er den sikreste måten å bygge opp fred på. Det må det ikke være. Jeg har vært i utallige debatter, og så spør jeg de
som alle er for fred. Jeg har ikke truffet noe, det er jo et taff en fyr som viser å være syk, som var mot fred, eller så er det for fred alle. Og det å ikke erkjenne at den eneste institusjonen som virkelig har en viss tak på folkene i Europa når det gjelder fred, det er EU. Fordi at vi er gjensidig avhengig av hverandre. Og hvis vi nedlegger de, eller tømmer de, så er vi til null situasjonen fra 1945. Dette opptar meg mye, og jeg med vilje brukt 1. mai-talen min til å minne om hva jeg er overbevist om, er den eneste sikre vei til fred, nemlig å gjøre folkene, dere og meg, gjensidig avhengig av folkene i andre landene i Europa. Og så fikk vi EF, og så fikk vi EU, og der har vi altså faktisk hatt fred i hele etterkrigstiden. Og du kan godt, jeg er jo en del debattmøter om dette, men det jeg mener ingen kan komme fra, er at den eneste institusjonen som arbeider for gjensidig avhengighet, det er EU. Og jeg har bedt dem å komme med andre eksempler, og da snakker de om egne fredsmøter og fredsdemonstrasjoner og sånt. Men, og det er fint, jeg er ikke imot det, men vi har hatt hundrevis, om ikke tusenvis, av slike møter overalt i Europa. Men det gir ikke noe styrke når konfliktene oppstår. Da er det bare folkets følelse av avhengighet og forhandlinger som betyr noe. Så vil jeg si litt, for uten fred, så er det ikke, da får vi ikke til forhandlinger heller. Men hvis vi forutsetter at vi greier å holde freden, som vi har gjort nå, siden 1945, så har vi et problem som kommer inn. Da er det mange, og ikke minst i Norge, men det er helt ikke bare i Norge, som snakker om vi må ikke gi noe av vår selvråderett. Det høres fint ut. Jeg er for selvråderett, alt vi kan. Men det som skaper problemet her er at svenskene er for selvråderett, ikke for vår, men for sin. Og danskene til og med er for selvråderett. Og tyskerne og franskmennene og russerne og kineserne, amerikanerne, alle er for selvråderett. Og hvis vi ikke på noe tidspunkt er villige til å gi litt grann, en liten del av vår selvrådighet i en felles pott for å løse et problem som klimaproblem for eksempel, så får vi ikke noen løsninger. Og fordelen med å ikke få noen løsninger er at da kan vi bare innrette oss på at verden går til helvede. Og jeg holder aldri foredrag om hvordan verden går til helvede, for jeg mener at når jeg blir bedt om å holde foredrag til, så må jeg i alle fall fortelle om hvordan jeg tror det er mulig at det skal gå bra. Og jeg tror fremdeles det er mulig å få en viss avståelse av selvråderett for å få en løsning på klimaproblemet. Og det bringer meg da virkelig til, og nå snakker, tuller jeg ikke om slutten. Ikke på verden, men på meg, altså foredraget mitt. Jeg tror vi har en utenrikspolitikk på kort sikt, som er i alle fall etter min smak. Det skulle bare mangle også etter å ha vært utenriksminister to ganger at jeg ikke har fått det på papiret, hva jeg mener. Det ene er, bygget på tre pilar. Det ene er integrasjon, gjensidig avhengighet, som jeg har sagt om. Det andre er FN. Du kan si mye galt om FN. Jeg kan holde lengre foredrag og bedre foredrag om at FN ikke betyr noe som helst. Men det er viktig at de har møteplass,
Jeg vet at anerkjennelsen av Kina kom gjennom samtaler i korridoren i FN. Jeg vet ikke, men jeg vil ikke bli forbauset om at vi har kommet såpass langt som vi har kommet når det gjelder Nord- og Sør-Korea, Kina og USA. Så vil jeg gjette at det har begynt i det spede i korridorene i FN-bygget. Og så det tredje pilaren er regionsamarbeidet. Og da tar jeg det nærmeste regionsamarbeidet dere og jeg er en del av, nemlig Barentsregionen. Du har det over hele verden, disse regionsamarbeidet. Men vi er med i Barentsamarbeidet, og jeg er ikke ringeste tvil om at det har skapt en trygghet og nærhet og tillit i forholdet mellom Russland og Norge, som er enormt verdifullt for oss, for russerne også. Men vi er eneste naboland som ikke har vært i konflikt med Russland. Og det, bak det ligger enormt med utenrikspolitisk tenkning fra norsk side for å få det til på en verdig måte. Og det har også ført til, altså, jeg tror at grunnen til at Jens og Jonas løste dette, det var den tillit de hadde opparbeidet gjennom møtene med toppene i Russland. Og da kom jeg til slutten, som alle dere som var her for 5 år siden, ikke her da, men på jeg vet ikke hva det heter, jeg talte, jeg stod på en sånn liten øy nærmest, og så var tilhørende på land. Det var meg på havet. Hva? Sunne Eidsvoll sentrum. Sunne og Eidsvoll sentrum, ja. Ja, altså, jeg var ikke i sentrum, det er helt sikkert. Ja. Jeg tror dere var det i sentrum, og jeg stod på en øy for bølgerne meg. Det var sjeldent bølgerne meg når jeg stod og talte. Men det gjorde det. Og det jeg har lyst til å slutte med her, er det samme jeg har sluttet med der. Og det har sammenheng med hva jeg lærte. Først hadde jeg korrespondanse med Aung San Suu Kyi, hun er Burma, om hvordan hun greide de årene uten å se familien sin. Hun var jo i sånn hjemmefengsel, og hun skrev et langt bedre svar, og det gikk kort og godt på at hun håpet hele tiden på at det skulle løse seg så de kunne bo sammen igjen. Og det samme spørsmålet stilte jeg til Nelson Mandela. Virker jeg så tørst? Ja. Tusen takk. Ja, den der ligger jeg i det. Takk skal du ha. Så kom spørsmålet til, jeg var så heldig at jeg var høykommissær for flyktninger, FNs høykommissær for flyktninger, da Nelson Mandela kom ut fra 26 år i fengsel på en saltøy rett utenfor Kapstaden. Og så satt vi og drakk kaffe sammen, og så kunne jeg ikke dy meg for det vanlige spørsmålet. Hvordan greide du dette? 26 år? Hvordan? Ja, verdens rike utstod det i årene. Og han så ikke på meg for å svare. Han så rett frem, og så sa han håp. Og så den som har sagt dette best, som jeg vil sitere for dere, det var en som dessverre er død nå, som heter Václav Havel, som var president i Tjekkoslovakia. Jeg var på offisielt besøk som utenriksminister i Tjekkoslovakia, men da var ikke meningen at jeg skulle se han, det var ikke satt opp på programmet. Men fordi noen visste at jeg var med i en sånn liten gruppe som hjalp Václav Havel og andre med penger og andre ting, da de var i motstand mot kommunister. Han gikk jo fra kommunistfengsel omtrent direkte over Slottsplassen i Prag,
til med palasset der og ble valgt til president i Tjekkoslovakia. Det var før det ble delt. Og så sier han plutselig til meg, vil du være med deg? Jeg skal ha en internasjonal pressekonferanse her i Storsalen. Jeg hadde aldri vært i Storsalen på slottet i Prag. Jeg hadde aldri vært på slottet i Prag før hele tiden. Så jeg svarte ja til alt. Og ja, etter hva hadde møtt meg blind på toalett, så hadde jeg vært med. Men det var helt fantastisk, skjønner du. For du kommer ned til en plass med enorm sal. Med masse, det så ut som var gull, jeg vet ikke om det var gull. Men det så ut som gull, og så var det masse lys. Og så fikk jo, ja, for å beskrive lengden, så pleier jeg å si at det så ut som 18 fotballbaner. Jeg har ikke peiling på hvordan 18 fotballbaner ser ut. Men jeg vet at for folk som hører det, og for meg, virker det stort. Og det var enormt stort. Så fikk jeg beskjed at det var 500 journalister og 300 fotografer i salen. Og så satt vi der oppe på en sånn, hva heter det, fra scene, og svarte på spørsmål. Og plutselig så reiser en kvinne seg ned i salen, en journalist. Og så sier hun, president Havel, er De optimist? Og så ble det like stille i den salen, med 500 journalister, 300 fotografer, men bare her nå. Like stille. Og det var intens varme i salen, det var alle røkte, grå hadde ikke vært der, så alle røkte og stumpa røyken, tungene og tente. Og det var en blanding av røyk og svette. Jeg holdt på syverin, men jeg tror det er noe fantasi. Det er noe jeg fantaserer, tror jeg. Men i alle fall, det var stinn kage. Og alle var opptatt av, og han er jo, eller var han dessverre, han var dramatiker. Og jeg satt ved siden av det, så han skalv. Og så reiste han seg opp, og så ser han på kvinnen, journalisten, og så sier han, jeg er ikke optimist, for jeg tror ikke alt vil gå bra. Men jeg er heller ikke pessimist, for jeg tror ikke alt vil gå galt. Nei, jeg er håpefull. Håpet er nesten like viktig som livet selv. Uten håpet når vi aldri våre mål. Takk for meg. Tusen takk for å komme igjen. Ja, tusen takk, Torvald. Og vi har en gave til deg som de har laget på snekkerboden rett bak huset her. Og som du ser så er det en fjør. Og vi vet jo det at du og Jens pleier å lage sild til jul. Så når han blir misunnelig for at du har fått denne fine fjøren, så kan du si han er velkommen her hos han også.